podcasten, men får du sett sånn over bordet, er det så lang, Emil? Ja, akkurat. Kult. Så putta det meg ikke av. Og så bare jeg hør det så du ikke skulle på pitta. Kom igjen da. Der kom den. Felt det vondt da. Nei, hvordan det? Hvordan lager du sånne linjer uten at motstanderen klikker? Nei, jeg vet ikke. Han har jo sånne linjer selv da. Skal jeg ta call frame? Nei. Nei. Hvordan putter du den her for at jeg er 47-serie? Og forløp. Jeg er 47! Vi må se deg! Nei! Nå må vi filme svaret! Jeg er 47! Woo! Sånn!